bra form kan holde høy fart hele veien rundt. Spørsmålet spurten. Ja, den var litt svak I semifinalen. Kari Øyreslin har vist, skal vi si, sprinttakter fra junioralderen igjen. Først og fremst tror jeg fordi at treningen har gått bra, utholdenheten og basisen I bånd bedre. Så har vi Terje Renne, Lotta Udnesveng, som aldri gir seg, og som sterk over den siste bakketoppen. Og som bedre enn tvillingsøster Tiril Udnesveng her, opererte jo bort mandlene I år og gått bra gjennom sommeren og høsten. Juniorstjernen Kristine Stavold Skystad, som raskere enn de aller fleste, har en utholdenhet til å stå en hel finale her, så kan det helt store skje. Martin Kaspersen Falla sammen med Stina Nilsson, den store, store sprinteren I verdens sammenheng. Olympisk medaljør over to OL, verdensmester på hjemmebane, skiskytter Tiril Eckhoff. Kaller hun tukte de beste langrennsløperne I landet I sprint. Står nydelig og støtt på skia, dobbelt verdensmester I skiskytting I 2016, og ble medalje I OL I Pyeongchang også. Men nå det langrennsjentene hun skal utfordre. Ja, går jevnt ut her. Skistad aller raskest på de første 50 meterne, og tar teten. Får vi se om hun lykkes med samme taktikk igjen. Norges beste junior mot Norges beste senior, sånn utgangspunktet, tar første andreplassen ut her. Men det junior som først ut fra startslettet. Foran verdensstjernene her nå, Stavås Skistad. De så meriterte, alle som følger bak. Men hun gjør som hun kan, utnytte sin forsøk og skal prøve å dra ned tempo litt her nå. Ja, det jo samme her som jeg har sett før, Gita. Det utforkjøring I starten her, så det ikke nødvendig å ta føringen inn I utforbakken. Samtidig så det flere som interesse av fart allerede I den første motbakken de snart da skal inn I. Jeg tror det lurt av Asruden at Jakobsen bare går på en og går full spiker herfra inn og håper at folk detter av før selve oppløpet. Rett og slett. Skurten sitter ikke for Astrid, men utholdenheten bra. Nå må Skistad være våken, så ikke hun havner bak I feltet. Hun må være langt fremme hvis hun skal ha noen sjanser. Tiril kjørte bra, helt inne ved lista der. Ja, tar ryggen til Marken Kaspersen Falla. Det ikke dumt. Hun god til å posisjonere seg, Marken Kaspersen Falla. Ja, nå ser vi Marken denne bestemtheten igjen. Hun rotet litt I semifinalen, var I vanskelige posisjoner. Nå hun foran der, slik vi ofte ser henne I internasjonale renn. Ja, Udnes Veng og Kari Øyreslin. Som ligger sist I hver sin rekke her nå. Får korteste veien her over toppen. Marken inne ved listan får det akkurat dit hun vil. Den rågåingen, jeg synes Skistad klarer seg ganske bra I baken her. Får vi se om hun henger med. Tiril Eckhoff nærmest. Ja. Faktisk. Skistad mer sliten nå. Hun slenger litt mer. Jeg tviler på at hun orker den siste tilbake. Men så kommer Udnes Veng. Ikke glem helt Udnes Veng på fjerdeplass her. Fordi at Udnes Veng-søstrene veldig sterke I siste bakken og inn. Det har vi sett flere ganger I dag. Og mye har gått veien for Tiril Eckhoff. Hvis hun orker opp bakken her, så har hun en spurt. Hun har teknikken på oppløpet til å kunne avgjøre. Hun går oppløpet vel så fort, tenker jeg så med Marken. Og kjører en bedre sving og får perfekt inngang til den siste bakken. Tiril Eckhoff har virkelig muligheten nå. Ja, går inn til høyre bild der, og Marken velger. Ligger midtpartiet. Kommer seg Udnes Veng. Orker Tiril hele veien opp. Sterk nå. Marken Kaspersen Falla de neste 50 meterne. Kan bli avgjørende. Skistad sliten. Ser ikke at hun kan komme helt fram, men det ikke langt unna heller. Jeg kjører alt hun har nå, Marken Kaspersen Falla. Og det Udnes Veng vel nærmest nå. Udnes Veng, og så Eckhoff skal vel holde igjen for Marken Kaspersen Falla. Begynner å bli løst der, og slipper par tak. Ikke heldig I partiet ut av svingen, Marken, men det holder. Og Skistad går mot Eckhoff for å kjempe på andre plassen bak der med Udnes Veng, men det blir seier til Marken. Kommer Stavård Skistad. Og det blir junioren som blir nummer to. Det blir ingen skiskyttere på pallen, det var nesten for Tiril Eckhoff. Marken viser til slutt hvem som best, men denne jenta har vi bare sett starten av. Ja, fortsatt junior Stavås Skistad. Kom veldig bra på oppløpet her også, men klart Marken Kaspersen Falla viste hvem som den beste tross alt her. Hun hadde en rotete semifinale. I finalen tok hun kommandoen, og da var det ingen.